Good evening, everyone. Good evening. I want to thank God for the opportunity of being here. God kveld, alle sammen. Jeg har bare lyst til å takke for muligheten til å være her. As Pastor Daniel mentioned, my wife and I are from the beautiful islands of Hawaii. Og som Pastor Daniel sa, så er kona mi og jeg fra den vakre øya Hawaii. And in Hawaii, we greet each other by saying aloha. Og i Hawaii så hilser vi på hverandre ved å si aloha. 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 Have you heard this word before? Har dere hørt det ordet før? How many of you have been to Hawaii? Hvor mange har vært på Hawaii? Oh, just a few. Det var ikke mange. How many of you wish you've been to Hawaii? Hvor mange skulle ønske at de hadde vært på Hawaii? All right, well, you're gonna have to come visit us. Okay, da må dere komme og besøke oss. You know, when Pastor Daniel invited us to come, I was so excited because I'd never been in this part of the world before. Så når Pastor Daniel inviterte oss, så ble jeg så glad fordi at jeg aldri vært i den her delen av verden før. You guys live way up north. Høyt oppe i nord. And I was, as we were preparing for this trip, we were. And doing so with great anticipation. Og i det vi forberedte oss på denne reisen, så gjorde vi det med stor forventning. To visit the land of the midnight sun. Å besøke midnattssolens land. To be among the descendants of the ancient Vikings. Å være blant etterkommerne til de gamle vikingene. Are you folks the descendants of the Vikings? Dere etterkommerne av vikingene? Wow, so honored to be in your presence. Så jeg føler meg æret ved å være her. But we thought it was cold here. Men vi trodde det var kaldt her. And so we brought so much warm clothes. Så vi hadde med oss så mye varmt tøy. I even brought a jacket, a very special jacket. Jeg tok til og med en spesiell jakke med meg. That plugs into a battery that has a heater inside. Så man kan plugge inn i kontakten sånn at den tar opp varme, spesiell sånn jakke som vi ikke kjenner. And so I was surprised that it's hotter here than it is in Hawaii. Og så ble jeg overrasket over at det faktisk er varmere her enn det er i Hawaii. It's good to be with you folks this evening. Så det er fint å være her sammen med dere i kveld. I'm so glad to be a part of the family of God. Og jeg er så takknemlig for å være en del av Guds familie. We come in all different shapes and sizes and colors and textures and flavors. Vi kommer i alle mulige former og farger og størrelser. But by the blood of Jesus, we're connected as family. Men ved Jesu blod så er vi forenet som familie. The word we use in Hawaiian is ohana. Og det ordet vi bruker i Hawaii, det er ohana. That means no one gets left behind. Det betyr at ingen er latt tilbake. And so it's so good to be among family tonight. Så det er så godt å være hos familie i kveld. And my wife is here. Og kona mi er her. I never leave home without her. Jeg reiser aldri hjemmefra uten henne. Because the Bible says it's not good for man to be alone. For Bibelen sier det er ikke godt for menneske å være alene. And so where is she? Så hvor er hun? You want to stand up? This du is my Polynesian princess. Opp. Det er min polynesiske prinsesse. Her name is Wati. Og hennes navn er Wati. And I'm so glad that she could be here with me tonight. Og så jeg er så glad for at hun kunne være her sammen med meg i kveld. We have five different presentations in the next few days. Og vi skal ha fem forskjellige presentasjoner de neste få dagene. And I really need your prayer for this first presentation. Og jeg trenger virkelig deres forbønn for denne første presentasjonen. Because Hawaii is about 12 hours behind us. For Hawaii ligger cirka 12 timer bak oss. So really, right now I should be saying good morning. Så egentlig så skulle jeg ha sagt god morgen nå. It's about 7 o'clock in the morning for me. Det er cirka 7 om morgenen for meg. It's as if I never slept all last night. Så det føles som jeg ikke har sovet en hel natt. So my mind is not as sharp as it will be in the next few days. Så sinnet mitt er ikke fullt så klart som det vil være i de følgende dagene. So please bear with me and pray for me as we study God's word tonight. Så jeg ber om at dere må be for meg og også bære over med meg i kveld. The message is entitled Thief in the Night. Budskapet heter en tyv om natten. And so I hope you brought your Bibles and I hope you brought a notebook. Og jeg håper dere har Bibelen og at dere har noe å skrive med. And I hope you brought a spiritual appetite as we feast upon the bread of life this evening. Og jeg håper at dere tok med dere den åndelige appetitten deres i det vi fester på Guds ord i kveld. And invite you to bow your heads with me as we begin with the word. Og jeg vil at vi skal be sammen. Our Father in heaven, we want to thank you, Lord, for your goodness and your grace. Kjære far i himmelen, vi ønsker å takke deg for din godhet og nåde.
Thank you for your great love and your mercy towards us. Vi takker deg for din store nåde og godhet imot oss. We pray that your Holy Spirit would fill this room and fill our hearts. Og vi ber om at den hellige ånd må fylle dette rommet og fylle våre hjerter. Give us eyes to see you more clearly. Og gi oss øyne så vi kan se deg klarere. Spiritual ears to hear your voice more distinctly. Åndelige ører så vi kan høre ditt ord klarere. And an open heart that we might experience your love more fully. Og et åpent hjerte så vi kan erfare din kjærlighet mer til fulle. That we might reflect your character more accurately in this world of darkness. Slik at vi kan reflektere din karakter mer klart i denne mørke verden. Please speak to us, Lord, as we open your word. Tal til våre hjerter i det vi åpner ditt ord. It is our prayer in Jesus' precious name. Det er vår bønn i Jesu dyrebare navn. Amen. Amen. I invite you to take your Bible and turn with me to the book of Romans chapter 13. Jeg vil at dere skal åpne Bibelen deres til Romerne kapittel 13. As we begin our study entitled Thief in the Night. I det vi studerer, det er tema om tyven om natten. In the 13th chapter of the book of Romans. I det 13. kapittelet i Romerbrevet. We find these powerful words written by the apostle Paul. Så finner vi noen mektige ord som ble skrevet av apostelen Paulus. Romans 13 beginning with verse 11. Romerne 13:11. And if you're there and if you're ready to study the Bible, would you please let us know by saying amen. Og hvis dere er der og dere er klart til å studere Bibelen, vær så snill og si amen. The Bible says, and that, knowing the time, that now it is a high time for us to awake out of sleep. Vers 11. Og dette må dere gjøre da dere kjenner tiden, for nå er det på tide å våkne opp fra søvnen. For now is our salvation nearer than when we believe. For vår frelse er nærmere nå enn da vi kom til troen. The night is far spent and the day is at hand. Natten er snart forbi og dagen er nær. Let us therefore cast off the works of darkness and put on the armor of light. La oss derfor legge av mørkets gjerninger og la oss ta på oss lysets våpen. Let us walk honestly as in the day, not in rioting and drunkenness. La oss vandre sømmelig som om dagen, ikke i svir og drukkenskap. Not in chambering and wantonness. Ikke i utukt og skamløshet. Not in strife and envying. Ikke i strid og misunnelse. But put ye on the Lord Jesus Christ. Men ikle dere Herren Jesus Kristus. And make no provision for the flesh to fulfill the lust thereof. Og ikke plei kjødet slik at de onde lystene vekkes. Here we read in this awesome verse. Her leser vi dette fantastiske verset. The Lord sounding a solemn and serious alarm for us to wake up. At Herren gir et veldig alvorlig våkn opp kall. It is an urgent appeal by the Spirit of God. Det er en inntrengende appell fra Guds ånd. To recognize the times in which we live. At vi må se den tiden vi lever i. To shake off the spiritual sleepiness. At vi må riste løs denne åndelige sløvheten. Right now is a solemn time and an urgent time. Akkurat nå så er vi i en alvorlig, inntrengende tid. A time to wake up and put on the armor of light. En tid hvor vi må stå opp og ta på oss lysets våpen. So that we might get ready for the salvation flight. Slik at vi kan være bli klar for flyet som skal frelsesflyet. How many of you have ever missed an airplane flight? Hvor mange av dere har noen gang mistet et fly? My friend Martin that I just met earlier today missed his flight to get here to the Living Waters camp meeting. Min venn Martin som jeg møtte litt tidligere i dag, han mistet fly når han skulle hit til leiren. He was supposed to be here yesterday. Han skulle ha vært her i går. But you know what they say, better late than never, amen? Men du vet, de sier bedre sent enn aldri, ikke sant? But it's a terrible feeling to miss an airplane flight. Men det er ikke noe god følelse å miste et fly. It was some years ago that I had the privilege of going to the Latin country of El Salvador. For noen år siden så hadde jeg privilegiet å gå til El Salvador. I was the leader of a team of young people that were going to go to that country to do evangelism. Og jeg ledet et team av unge mennesker som skulle ned der og gjøre evangelisme. And on that team, there was a bunch of teenagers that were going to be preaching for the very first time. Og i den gruppa så var det en del tenåringer som skulle tale for første gang. This was going to be their first experience being used by the Lord in that context. Og det her skulle være første gangen som de skulle bli brukt av Gud på denne måten. And so we would meet together in the mornings to have worship and prayer. Så vi møttes om morgenen sånn at vi kunne be og andakt sammen. The afternoons we spent in studying the sermon. Og ettermiddagene brukte vi på å studere talen. And then every evening for 2 weeks straight. Og så hver eneste kveld
I 2 uker I træk. We would go to the different sites and different churches throughout El Salvador and preach night after night. Så drog vi ut til de forskellige stedene og menighetene I El Salvador og preket kveld etter kveld. And during that time we were able to see thousands of people getting baptized. Og I løbet av disse kveldene så vi tusener av mennesker som ble døpt. The Holy Spirit was working in a powerful way. Den hellige ånd virket så kraftig. And we were so glad to be a part of it. Og vi var så glad for at vi kunne være en del av det. Now amongst the group of young people that we brought to El Salvador were these two young teenage boys. Og I denne gruppen som vi tok med oss til El Salvador så var disse to unge tenåringene. Daniel is in the middle and Samuel on the next to him. Daniel I midten og Samuel ved siden av han. Now Daniel had just come to the Lord maybe a few years before this. Daniel hadde nettopp kommet til Gud bare for noen få år før. He was on fire for God. Og han var virkelig ivrig for Herren. Wanting to be an evangelist one day. Han ønsket å bli en evangelist en dag. And he was actually the one that brought Samuel to the Lord Jesus. Og han var den som ledet Samuel til Herren Jesus. Samuel was inexperienced. Samuel hadde veldig liten erfaring. But Daniel recruited him to come to this mission trip. Men Daniel fikk han med seg på den her misjonsturen. They were high school buddies and so they shared a room together there in El Salvador. Och de var vänner fra videregående så det att de delte ett rum sammen där på missionsturen. Samuel looked up to Daniel spiritually. Och Samuel så upp till Daniel andligt sett. And Daniel was Sammy's spiritual mentor. Och Daniel var Samuels andlige vägledare. And just like the two prophets that they were named after. Och akkurat som de två profeterna som de var uppkallade efter. They wanted to be used by the Lord. Så önskade de att bli brukt av Herren. On the last night of our meetings. Den sista kvällen I vår mötesserie. After we said goodbye to our respective churches. Efter att vi hade tagit farväl med de menigheterna vi arbetade I. Our hotel room. Så möttes vi på hotellrummet. And we were exchanging the stories of what God had done in our different sites and different churches. Och så delte vi erfarenheter vad Gud hade gjort på de olika ställen vi hade arbetat. We were exhausted and satisfied at the same time. Vi var så slitna men så glada på samma tid. Just rejoicing in the moment. Vi bara gledet oss I ögonblicket. Of the great things that God had done. Över de stora ting som Herren hade gjort. And after a period of time we all went back to our hotel room. Och efter en stund så gick vi alla tillbaka till rummen våra på hotellet. To pack to get ready to leave an early morning flight the next morning. För det var tid till att packa för att resa tidigt nästa morgon. After I was finished packing my stuff. Och efter att jag hade packat mina ting. I went to check upon the two high school prophets. Så gick jag för att se om dessa två profeterna hade packat. When I went into their hotel room. Och när jag kom in på hotellrummet deras. It was like I entered into a crime scene. Så var det som om det var en kriminell scen jag kom in till. It was a disaster. Det var helt olycka. The room of two stereotypical teenage boy. Det var ett typiskt tenåringsrum. There was trash on the ground and dirty clothes on the floor. Det var söppel och skitten tøy på golvet. Toiletries on the table and towels on the TV. Det var handklær över TV och det var toalettsaker strödd runt omkring. Laptop computers left out and sermon notes spread all over the place. Och computers som stod öppna och tale ett såna papper med taler som låg överallt. Boxes of food everywhere. Och så var det boxar med mat överallt. And in the midst of the mess were these two high school prophets talking and not having a care in the world. Og I midten av alt dette rotet så satt disse to høyskoleprofetene og hadde en hyggelig samtale og så ikke ut som de brød seg om det I det hele tatt. I joined them for a few moments. Og så snakket jeg med dem en stund. And when I left, I reminded them of our early morning flight the next morning. Og når jeg gikk ut av rommet så sa jeg at dere må huske at vi skal reise tidlig I morgen tidlig. I informed them of the time that they were to be on the bus that was to take us to the airport. Og jeg ga dem busstiden når de måtte være på bussen for å nå flyet. I promised them that the bus would not wait for them if they were late. Og så lovte jeg dem at bussen ville ikke vente på dem hvis de var for sene. And I instructed them to pack and clean tonight so that they would be ready tomorrow. Og så sa jeg at dere må pakke og vaske I kveld så dere kan være klar til I morgen. And Daniel assured me that they would be ready. Och Daniel han försäkrade mig att det skulle de klara. He said, "Don't worry, we got it covered." Han sa det klarar vi fint. The next morning, we're all on the bus. Nästa morgon var vi alla på bussen. And I do roll call. Och så jag kallade alla namn. And guess who's missing? Och gett vem som manglade? The two high school prophets. Det var dessa två högskoleprofeterna. So I ran to their room. Så jag ringte till rummet deras. I started pounding on the door. Och så började jag banka hårt på dörren. And when they opened the door. Och när de öppnade dörren. The room was in the exact same condition as it was the night before. Så rummet var
akkurat sånn ut som de gjorde kvelden før. And worse than that, og enda verre enn det. Just like the foolish virgins, these two high school prophets were fast asleep. Akkurat som de utro jomfruene, så sov disse. And so they woke up in a panic mode. Og så våkna de helt i panikk. And they started frantically shoving things into their suitcase. Og begynte bare å skjøvle ting ned i koffertene. They had no time to go to the bathroom. De hadde ikke tid til å gå på badet. No time to get dressed. Ingen tid til å egentlig kle no på seg. Time to wipe the crud from their eyes. Ingen tid til å tørke øynene. The time of the departure had come and they were not ready. Det var tid for å dra og de var ikke klare. But it was interesting that Daniel was able to get all of his stuff into his luggage in 5 minutes. Men det var interessant at Daniel han klarte å få alt i kofferten i løpet av 5 minutter. He shoved everything into his luggage. Han bare kastet alt inn i kofferten. And he went out to the bus. Og så gikk han, still dressed in his pajamas. Og så gikk han ut i bussen selv ennå han var i pyjamas. And he was laughing at Samuel as he was leaving. Og så lo han av Samuel når de dro. Daniel made the bus. Daniel klarte å komme til bussen. But for Sammy, it was too late. Men for Samuel så var det for sent. He had too much stuff scattered all over the place. Han hadde for mye saker rundt omkring i rommet. And so Samuel missed the bus. Og så mistet Samuel bussen. And because he was a minor and I was the leader, guess who else missed the bus? Og fordi han var under 18 år og vi gjett hvem er som også mistet bussen. And so I had to stay back to help Sammy pack all his stuff and get ready. Det var jeg måtte være der, hjelpe Samuel å pakke alt sammen og bli klar. I asked him, why didn't you get ready last night like I told you to? Og så sa jeg, hvorfor ble dere ikke klar i går kveld slik som jeg sa? You know what he said? Vet du hva han sa da? You see, just like when Adam blamed Eve, Samuel blamed Daniel. Så akkurat som Eva skyldte på Adam, så begynte Samuel å skylde på Daniel. He told me it was Daniel's fault. Og så sa han, det var Daniels skyld. Last night I was getting ready to pack, but Daniel said, oh, don't worry about it. Han sa, i går kveld så begynte jeg å gjøre meg klar til å pakke, men så sa Daniel, ikke stress med det. He told me, you know, we'll wake up early in the morning. Og han sa, vi skal stå opp tidlig i morgen tidlig. We'll have devotions. Og så skal vi ha andakt sammen. We'll pray together. Og så skal vi be sammen. Then we'll pack. Og så skal vi pakke. We'll clean. Og så skal vi vaske. We'll eat breakfast. Og så skal vi spise frokost. And we'll be the first ones on the bus. Og så skal vi være de første på bussen. And I said, and he made it, and you missed it. Og så sa jeg, han klarte det, men det gjorde ikke du. I felt bad when we left that hotel room because we left and it was still a disaster. Og jeg følte meg ganske dårlig når vi dro fra det hotellrommet, for det vi forlot det, men det var fremdeles we et stort rot. Vi hadde ikke tid til å vaske det. We couldn't let the trash hold us back. Vi kunne ikke la søppelet holde oss tilbake. Because we had a flight to catch. For vi hadde et fly som vi måtte nå. So we got a taxi. Så vi kom oss på en drosje. And the taxi drove so fast to the airport. Og drosja kjørte så fort til flyplassen. Met up with the rest of our team and thank God we made the flight. Og vi møtte resten av teamet og takk Gud vi nådde flyet. And Sammy flew all the way from El Salvador all the way home dressed in his pajamas. Og Sammy, han flydde hele veien derfra hele veien hjem i pyjamas. I'll never let Sammy forget the lesson that day. Og jeg skal aldri la Samuel glemme leksen den dagen. He almost didn't make it home. Det var bare så vidt at han kom hjem. For the exact same reason why many people will not make it to their spiritual home. For akkurat den samme grunnen som mange ikke vil nå deres åndelige hjem. Why did Sammy almost miss the flight? Hvorfor mistet Samuel nesten flyet? For at least 3 reasons. Det var minst 3 grunner. Number one. Nummer 1. He was listening to the wrong spiritual mentor. Han lyttet til den gale åndelige veilederen. He should have been listening to me, not Daniel. Han skulle ha lyttet til meg og ikke til Daniel. And friends, many people are listening to the wrong voices in our world today. Og mange mennesker i dag lytter til de gale stemmene i verden. We need to listen to the voice of God. Amen. Vi trenger å lytte til Guds ords stemme, ikke sant? The one that says now is a high time for us to wake up out of sleep. Den stemmen som sier, nå er det på høy tid å våkne opp av søvnen. Another reason why he almost didn't make it home. En annen grunn til at han nesten ikke kom hjem. He had too much stuff that was holding him back. Var at han hadde for mange ting som holdt han tilbake. A lot of times we have too much stuff. Mange ganger så har vi også for mange ting. Too many things that are not really important. For mange ting som ikke virkelig er viktig. But we allow the things of this life. Men så tillater vi tingene i dette livet. To cause us to hesitate and delay. Og få oss til å nøle og vente. Friends, we can't let the stuff hold us back.
Men venner, vi kan ikke lade ting holde os tilbage. We have a flight from earth to heaven to catch. Vi har et fly fra jorden til himlen, som vi trænger at nå. Og tredje grund. He was sleeping when he should have been praying. Han sov når han skulle ha bedt. The time of his departure had come and he was unready. Tiden for avgang var kommet og han var ikke klar. He was sleeping when he should have been wide awake. Han sov når han skulle være lys våken. My brothers and my sisters. Brødre og søstre. Don't let what happened to Sammy happen to you. Ikke la det skje med dere som skjedde med Samuel. The apostle Paul says here that now it is a high time. For vi leser her i teksten at apostelen Paulus sier at nå er det på it's høy tid. It's not a time for us to go to sleep. Det er ikke tid til å sove. It's time for us to wake up, friends. Det er tid for oss til å våkne opp, for the venner. Time of our departure is at hand. For avgangstidspunktet har kommet nær. And in this solemn time, the apostle says that we need to put on the armor of light. Og i den alvorlige tiden så er det at apostelen sier at vi trenger å putte på, ta på oss lysets rustning. Do you know what that armor of light is? Vet dere hva den her lysets rustning er? It is the righteousness of Jesus Christ. Det er Kristi rettferdighet. My friends, we need that armor of light. Venner, vi trenger denne rustningen av lys. In order to make our salvation flight. For at vi kan nå frelsesflyet. Today we're going to see how we can get it. Og i dag så kommer vi til å se på hvordan vi kan nå det. But notice as we go in our Bible to 1 Thessalonians chapter 5. Men legg merke til noe i det vi går til 1. Thessalonike kapittel 5. In 1 Thessalonians chapter 5. I 1. Thessalonike 5. We find the apostle Paul writing once again. Så finner vi igjen at det er apostelen Paulus som skriver. I want you to notice what he says here. Og jeg vil at dere skal legge merke til det som han skriver her. Beginning with verse 1. Vi begynner i vers 1. The Bible says, but of the times and seasons, brethren, you have no need that I write unto you. Bibelen sier, men om tider og stunder, brødre, trenger dere ikke at det blir skrevet til dere. For yourselves know perfectly that the day of the Lord so comes as a thief in the night. For dere vet meget godt at Herrens dag kommer som en tyv om natten. Now many people who read this verse thought that that was talking about a secret rapture. Mange som har lest den teksten har trodd at det handler om en hemmelig bortrykkelse. But notice it does not say that Jesus is coming like a thief in the night. Men det står ikke her at Jesus kommer som en tyv om natten. It's talking about the day of his coming will be like a thief in the night. Det står at dagen for hans komme kommer som en tyv om natten. It is not a reference as to how he comes, but rather when he comes. Det står ikke her om hvordan han kommer, men heller om når han kommer. The timing of the coming of the Lord is like a thief in the night. Tidspunktet for Herrens komme er som en tyv om natten. Now some people think that that means secretly and silently as in a secret rapture. Og så er det noen som mener at det her er stille og usynlig, sånn som i den hemmelige bortrykkelsen. But friends, have you ever had a thief come in the night to your house? Men har dere noen gang hatt en tyv som kommer om natten til deres hus? Anybody been robbed by a thief in the night? Er det noen som har hatt en tyv som har kommet til huset om natta? Or have you been that thief that eller, came in the night? Eller har dere vært den tyven som kom om natten? Unfortunately, I've been on both sides of that equation. Jeg har faktisk opplevd begge deler. But when a thief comes to your house in the night, men når en tyv kommer til huset deres om natten, they don't come secretly and silently. Many times they make lots of noise. Så kommer de ikke alltid stille og ubemerket. Noen ganger så lager de masse lyd. But they do come suddenly and unexpectedly. Men de kommer plutselig og uventet. The timing of the coming of the Lord will be like that. Og tidspunktet for Herrens komme vil være slik. It will catch people off guard. Det vil ta mennesker som ikke er på vakt. Because notice what it says in verse 3. For legg merke til hva som står i vers 3. For when they shall say peace and safety. For når noen sier fred og ingen fare. Then sudden destruction comes upon them as travail upon a woman with child, and they shall not escape. Da kommer en plutselig ødeleggelse over dem, som fødselsven over den som skal føde, og de skal slett ikke slippe unna. Here the Bible tells us what people will be saying during the time of the second coming. Her forteller Bibelen oss hva folk vil si rundt den tiden når Jesus skal komme. They're going to be crying out for peace and safety. De kommer å rope om fred og ingen fare. Searching and longing for peace and safety and security. Og de kommer til å lengte etter fred og sikkerhet. But when they're crying this, Bible says that destruction will come suddenly. Men Bibelen sier at mens de roper dette, så vil plutselig ødeleggelse komme. And then it describes it like labor pains upon a pregnant woman. Og så er det at det blir beskrevet som veer over den som skal føde. And the characteristic of labor contractions. Og det som karakteriserer slike veer is that at first it's mild and far apart.
det er at først så kommer de ganske, de er ikke så vonde, og det er langt mellom dem. But tell me, mothers, do those labor contractions change? Men fortell meg det som er mødre, forandrer dette seg? Hvordan forandrer det seg? The closer the baby comes from being born into the world, jo nærmere fødselen kommer, those contractions change in two ways. Så forandrer disse kontraksjonene seg they på to måter. They increase in intensity and frequency. De blir mer intense og oftere. And so too the signs of the times. Og slik er det også med tidenes tegn. At first are mild and far apart. Først er de milde og ikke så vonde, og de er langt fra hverandre. The closer we come to the coming of the Lord, men jo nærmere vi kommer til Herrens komme, things are going to intensify and become more frequent. Jo mer intens og jo oftere vil ting skje. And it says that destruction will come suddenly. Og det står at det vil komme en plutselig ødeleggelse. Friends, that's the reason why it's so important for us to be ready every single moment. Og venner, det er derfor det er så viktig for oss at vi er klar hvert eneste øyeblikk. Because today the world is crying out for peace and safety. For i dag så roper jo verden på fred og sikkerhet. To the extent that people are willing more and more to give up their freedoms. Til en slik grad at mennesker er villige til å gi opp sin frihet. In order to obtain peace and safety from governments and political powers. For å få fred og sikkerhet fra verslige myndigheter. But while people are crying out for this, men i det mennesker roper ut om det her, the reality is there is no peace and there is no safety in a sinful world. Så er faktisk sannheten at det er ingen fred eller sikkerhet i en syndig verden. There is only peace and safety in Christ. Det er bare fred og sikkerhet i Kristus. Can you say amen? Kan dere si amen til det? Now someone noted, så var det noen som la merke til, that in a general sense, peace is what the church is to offer to the world. At generelt så var det jo slik at menigheten pleide å tilby fred til verden. The gospel message is a message of peace. Evangeliet er et budskap om fred. Whereas safety is something in a general sense is offered by political powers. Men generelt så har trygghet, det har blitt tilbudt av de sivile myndigheter. So when they say peace and safety together, så når de sier fred og sikkerhet sammen, it is really a call for the church and the state to come together. Så er det egentlig et kall om at kirken og staten skal komme sammen. To try to bring about peace and safety. For å få til fred og sikkerhet. And when that happens, the Bible says that sudden destruction comes. Og når det skjer, så sier Bibelen at da kommer det plutselig ødeleggelse. Because we know that the unifying of church and state in the last days. For vi vet at kirke og stat vil forene seg de siste dager. It's what's going to set the stage for the final test of the world. Og det er det som kommer til å iscenesette den siste testen her i verden. And as we see that happening, og i det vi ser at dette skjer, the Bible is telling us, så forteller Bibelen oss, get ready, at vi må bli klar. Because the day of the Lord is coming like a thief in the night. For Herrens dag kommer som en tyv om natten. Just this past January, nå i januar som var, it was an easy Saturday morning in paradise in Hawaii. Så var det en rolig morgen i paradis, Hawaii. January 13th, 2018. Den 13. januar 2018. Let me tell you about this Saturday. Jeg skal fortelle dere om den lørdagen. Beachgoers were going to their favorite spots. Da gikk de som ville på stranda til deres yndlingsplass. Sabbath keepers were getting ready to go to church. Og de som holdt sabbaten gjorde seg klar til å gå i kirka. It was business as usual. Det var som det pleide å være. Just another beautiful day in Hawaii. Bare en annen vakker dag i Hawaii. But then at 8:06 in the morning, Saturday morning. Men så om lørdagen klokka 8:06. The people of Hawaii, the whole state received a great blessing in disguise. Så fikk hele folk i Hawaii en stor velsignelse men fordekt. In the form of 14 attention gripping words. I form av 14 ord som gjorde at man bare måtte følge med. That was sent to every smartphone and maybe even every dumb phone in Hawaii. Og det ble sendt til alle smarttelefoner, også til alle de dumme telefonene i hele Hawaii. And here's what the text message said. Og her er hva som sto i dette budskapet. Maybe you saw this on the news. Kanskje så dere det på nyhetene. Ballistic missile threat inbound to Hawaii. I don't know what this ballistic missile. Oh, like a bomb. Missile. Okay. Huh?
Okay, en raket som truer Hawaii eller noe sånt. Seek immediate shelter. Søk dekning umiddelbart. And the last five words were especially gripping. Og så kom de siste fem ordene som spesielt nådde oss. This is not a drill. Dette ikke en øvelse. Every phone received this text message in Hawaii. Alle telefoner i Hawaii fikk dette budskapet. One of the greatest fears of Hawaii was seeming to become a reality. Og en av de største fryktene, eller hva man skal si, en av de tingene vi var mest redd for, så ut til å bli en realitet. It seemed like it was going to be Pearl Harbor all over again. Det så ut for at vi ville erfare Pearl Harbor igjen. People went into panic mode. Og folk gikk i panikkmodus. Searching for some kind of shelter. Og de prøvde å finne et eller annet sted de kunne gjemme seg. But how do you hide from a ballistic missile with nuclear power? Men hvordan kan du gjemme deg fra en sånn rakett som har kjernekraft? People were going into the sewers and luring their little children in the sewers. Folk prøvde å gå ned i kloakksystemet sammen med barna sine. It was chaos in paradise. Det var kaos i paradis. Now we all know it was just a false alarm. Og så vet vi at det var bare en falsk alarm. But it took the officials over 40 minutes to inform Hawaii, the people of Hawaii, that was a false alarm. Men det tok myndighetene mer enn 40 minutter å informere folk i Hawaii om at dette var falsk melding. When people read those words, they were panicking. Og når folk leste disse ordene, så fikk de totalt panikk. When I heard about it, I wasn't too worried about it. Og når jeg hørte om det, så var jeg egentlig ikke så veldig redd. Because I was in Japan during the time. For jeg var i Japan akkurat da. But you know what? It actually turned out to be a great blessing in disguise. Men jeg kan si at det her ble en stor velsignelse bare fordekt. It was a blessing, friends. Why? Number one, because it was a false alarm, not a real alarm. Det var en velsignelse først og alt fordi det var en falsk alarm, ikke en sann alarm. Number two. Og så nummer to. It showed how unprepared we were for a crisis like that. Det viste oss hvor uklare vi var for en slik krise. And number three, it caused many people to reflect upon the fragility of life and how they were not prepared to die. Og nummer tre, det fikk mange mennesker til å tenke over hvor skjørt livet og at de egentlig ikke var klar til å dø. So even though that messed up people's psyches for the whole day, perhaps. Og selv om det her kanskje gikk på psyken til et helt folk en hel dag. I was glad because it was good for people to be shaken up. Så var jeg glad, for det var godt for folk å bli litt rystet opp. The Bible tells us that destruction will come suddenly. For Bibelen sier at ødeleggelsen vil komme plutselig. It was a normal day in Hawaii when that threat was received. Det var en helt normal dag i Hawaii når vi fikk den her meldingen. Just like during the days of Noah. Akkurat som på Noas tid. It was a normal day when the rain began to fall. Det var en helt normal dag når regnet begynte å falle. So too in the last days. Og slik vil det også være i de siste friends, dager. God is calling us to live in a state of hopeful expectancy and anticipation. Gud kaller oss til å leve i en tilstand av håpefull forventning. We're not to live in panic mode. Vi skal ikke leve i panikkmodus. But we're to live with a sense of urgency. Men vi skal leve på en måte hvor vi skjønner at dette virkelig alvor. And readiness for the coming of the Lord. Og hvor vi gjør oss klar til å møte Herren. Just a few weeks or a few months ago now. For noen få måneder siden. I had one of the most amazing days in Hawaii. Så hadde jeg en av de mest fantastiske dagene mine på Hawaii. My wife and I had just reunited with some old friends we hadn't seen for many years. Kona mi og jeg hadde akkurat møtt opp med noen venner som vi ikke hadde sett på mange år. They were honeymooning in Hawaii. Og de hadde bryllupsreise på Hawaii. And on their last two days of their honeymoon, we decided to pick them up. Og i løpet av de to siste dagene, altså de hadde to dager igjen, og vi bestemte oss for å hente dem. De hadde en bil. So we picked them up from their hotel room. De hadde ikke en bil, så vi hentet dem på hotellet. And we wanted to show them the real Hawaii. Og så ønsket vi å vise dem det virkelige Hawaii. Because they were in the touristy part, the Waikiki part. For de var bare i den her turistdelen av Hawaii. We wanted to show them what Hawaii really was. Og vi ønsket å vise dem hva Hawaii virkelig var. And so we planned an amazing day for our friends. Og så planla vi en fantastisk dag for vennene våre. We started the morning at a spectacular sea cliff that overlooked the beautiful Pacific Ocean. Vi begynte morgenen ved en fantastisk klippe hvor vi så ut over havet. Where we saw beautiful humpback whales. Og vi så flotte valer som hoppet opp og ned. And then after that we went to this beautiful white sandy beach, this beach cove. Og så etter det så dro vi til denne fine stranda.
We took them swimming with the friendly turtles of Hawaii. Og så lot vi dem svømme med de snille skilpaddene som vi har i Hawaii. On the way we stopped at the house of Pure Aloha. Og så stoppet vi ved et hus som heter Pure Aloha. It's a shave ice store. Shave ice. You guys eat shave ice here? It's ice that you shave. Okay, det er en eller annen spesiell is, tror jeg, som man kan kjøpe der. You put syrup on it. Og så tar du sirup opp på toppen av det. Some people put ice cream on the bottom. Og så har du litt sånn is og forskjellige ting. Anyways, it's really nice in hot places. Ok, det er en is som smaker som snø med sukker på. Snow cones. Yeah. You guys don't eat that here. No. Well, this place they use real fruits for the syrup. Altså her så bruker de virkelig frukt til å lage den her isen eller sirupen. And we ended the day with the most spectacular mountain hike. Og så endte vi dagen med en fantastisk tur i fjellet. With sheer cliffs. Med sånne store klipper. Overlooking almost the whole side of the island of Hawaii. Og vi kunne nesten se over hele den siden av Hawaii. And one of the most beautiful sunsets. Og vi hadde et av de mest vakre solnedganger. And then at the end of the day we found a awesome vegetarian Asian restaurant. Og ved slutten av dagen så fant vi en fantastisk asiatisk restaurant, vegetarisk. So the food was awesome. Og maten var bare så god. The fellowship was sweet. Vi hadde det så fint sammen. The day was so relaxing. Dagen var så avslappende. It ended in a beautiful sunset. Og så endte den med en fantastisk solnedgang. How many think that sounds like a good day? Hvor mange synes at det høres ut som en god dag? How many could use more of days like that in your life? Hvor mange kunne ha lyst til å ha litt flere dager som det i livet? Well, we got back home. Og så kom vi hjem. Tired and exhausted. Veldig trøtte. But thoroughly satisfied. Men veldig tilfredse. We went to bed. Og så gikk vi til sengs. Looking forward to another beautiful day the next day. Og vi gledet oss til en annen fantastisk dag den neste dagen. Nothing was out of the ordinary. Det var ingenting som var annerledes enn det det pleide. All seemed to be well. Det så ut som alt var i orden. I dozed off to sleep. Og så sovna jeg. Expecting to wake up to another beautiful morning as usual. Og forventet at jeg skulle våkne opp til en ny dag som var like vakker. And when we went to sleep that night. Og når vi la oss der om kvelden. We had no idea. What was coming? Så hadde vi ingen idé om hva som ville komme. 3 o'clock in the morning. Klokka 3 om morgenen. I was rudely awakened by a loud pounding on my door. Så ble jeg vekket ved at det var noen som banket veldig sterkt på døren. And the most terrifying scream I had ever heard. Og det verste skriket jeg noen gang har hørt. My family was saying fire, familien fire. Familien min sa ild, ild. The abandoned house next door to ours was completely engulfed in flames. Og det huset som var forlatt, som var like ved siden av vårt hus, det var i fulle luer. And here's a video clip of the house. Og her ser du et lite videoklipp. By the time we got out, og i det vi kom ut, the fire was above our two-story roof. Så var ilden over det toetasjes huset vi hadde. We rushed outside to be confronted with this raging inferno. Og så løp vi ut og ble møtt med det her synet. The house next door was completely engulfed. Huset ved siden av oss var helt oppe i flammer. And the wind was blowing the flames over to our house. Og vinden blåste flammene over mot vårt hus. So I got my garden hose. Så jeg fikk tak i hageslangen. And I did my best to try to protect our home. Og jeg gjorde mitt aller beste for å prøve å ta vare på hjemmet vårt. That garden hose was good enough to water my mango tree. Og den her hageslangen var god nok til å vanne mangotreet. But it was powerless over this angry conflagration. Men den hadde ingen makt mot denne ilden. We got out and 5 minutes later that fire was in our home. Og vi kom ut og 5 minutter senere så var denne ilden i vårt hus. We made it out with 5 minutes to spare. Vi klarte det. Vi hadde bare 5 minutter å klare på. The flames and the smoke were quickly spreading through our family home. Og flammen og røyken den spredte seg inn i huset vårt. After what felt like an eternity, the firemen finally showed up. Og etter det som føltes som en evighet, så kom til slutt brannmennene. And they put out the fire, thankfully. Og de klarte å slukke brannen. But there was no urgency. I think they were too laid back. You know, they had the they were just woken up. In the middle of the night. Men de var liksom ikke helt gang i dem. Det var som om de hadde blitt vekket litt midt på natta. They put out the fire, but not after it caused over $700,000 of damage. De fikk ilden slukket, men bare når det hadde brent opp 700 000
$1,000 eller noe sånt. Maybe 5 minutes longer, maybe we wouldn't be here to tell the story. Og hvis vi hadde sovet 5 minutter lenger, så ville vi kanskje ikke vært her for å kunne fortelle denne historien. I didn't have any time to gather any possessions. Jeg hadde ingen tid til å ta noe som helst med meg. I only had time to wake up my wife, put on a t-shirt and get out. Jeg hadde bare tid til å vekke opp kona mi, ta på meg en t-skjorte og gå ut. And thank God that we all made it out. Og takk til Herren for at vi alle kom ut. None of us were physically hurt. Ingen var fysisk skadet. And so we thank God for the experience. Og så takker vi Gud for den erfaringen. He was watching over us. Amen. For at han voktet oss. Amen. I learned many different lessons from this experience. Og jeg lærte veldig mye av den erfaringen. We need to live each day as though it's our last day on earth. Vi trenger å leve hver dag som om det skulle være vår siste dag på jorden. We need to live our lives to the very full. Vi trenger å leve til fulle. Be ready always to meet death in peace. Alltid være klar til å møte døden med fred. Because destruction comes when you least expect it. For ødeleggelse kommer når vi minst forventer det. Before I went to bed that night, everything seemed to be peace and safety. Før jeg gikk i seng den kvelden, så alt ut til å være fred og ingen fare. But the destruction of our home came suddenly, fiercely and rapidly. Men ødeleggelsen av vårt hus kom veldig plutselig. It is the same thing with these last days, friends. Og på samme måte vil det være nå her i de siste dager. The Bible tells us in 2 Peter chapter 3. Bibelen sier i 2. Peter kapittel 3. It says in verse 10. 2. Peter 3:10. The heavens shall pass away with a great noise and the elements shall melt with fervent heat. The earth also and the works that are therein shall be burnt up. Men Herrens dag skal komme som en tyv om natten. Da skal himmelene få gå med et kraftig brak, og elementene skal oppløses av brennende hete. Både jorden og alle menneskeverk som er bygd opp på den skal bli brent opp. Very soon this whole world is going to be on fire. Snart så kommer hele den her jorden til å være dekket av ild. And so now is the time, friends. Så nå er tiden, venner. For us to make every moment count for eternity. Til å bruke hvert eneste minutt og sekund sånn at det kan telle for evigheten. Just as I only had a few moments to escape the fiery destruction of our home a few months ago. Akkurat som jeg bare hadde noen få minutter til å komme meg unna denne ilden i hjemmet vårt. So too, we only have a little time left to prepare for the end of this world. Slik har vi også bare litt tid igjen til å forberede oss for verdens ende. We don't have time to be storing up treasures in a world that's going to be destroyed one day. Og vi har ikke tid til å samle oss skatter i en verden som snart skal ødelegges. We don't have time to hang on to our pride and refuse to humble ourselves before God. Vi har ikke tid til å henge fast ved stoltheten vår og ikke vil ydmyke oss for Gud. Right now is evacuation time. Nå er det tid til å evakuere. It's time to wake up and gather our family and put on the robe of Christ's righteousness. Det er tid til å våkne opp og samle familien vår og ta på Kristi rettferdighetskappe. Time to seek the Lord with all our hearts. Tid til å søke Herren ved hele vårt hjerte. To pray like we've never prayed before. Og be som vi aldri har bedt tidligere. To gather our loved ones at the altar of sacrifice. Og samle våre kjære rundt offerets alter. It's time for us to put aside our differences that divide us. Det er tid til å legge vekk alle de tingene som skiller oss. To put aside our pride and forgive those who wronged us. Og legge vekk stoltheten vår og tilgi dem som har gjort imot oss. It is time for us to give our whole hearts to the only one that can keep us safe when this whole world is on fire. Det er tid til å gi hjertene våre til den eneste som kan holde oss trygge i en tid hvor hele verden vil være i flammer. Now is evacuation time. Nå er det evakueringstid. And I want to be ready. How about you? Amen. Og jeg har lyst til å være rede, har ikke dere? In the book of Revelation. I Åpenbaringsboken. It depicts in graphic detail the destruction of this world. Så får vi grafiske detaljer beskrevet ødeleggelsen av denne verden. It describes the time when the seven last plagues are poured out on planet Earth. Det står om en tid da de 7 siste plager blir helt utover denne verden. And one of these painful plagues is what the Bible calls the Battle of Armageddon. Og en av disse plagene er det Bibelen kaller for Armageddon-krigen. It is a time when the counterfeit trinity of the dragon, the beast, and the false prophet. Det är en tid hvor den falske treenighet, dragen, dyret och den falske profeten, representing the false religions of the world, som representerar de falska religionerna i världen, will unite together in a counterfeit ecumenical unity. De vill samla sig samman i en ekumenisk enhet som är emot sanningen. They will then secure the military might and the political power of the world. Og de vil så få hjelp av de politiske og økonomiske maktene i verden. Then they will go to the whole world. Og så vil de gå til hele verden. Into a universal cry for peace and safety.
og universelt rope om fred og sikkerhet. It will be a worldwide cry that will eventually lead to the mark of the beast being set up. Det vil være et verdensvidt rop som til slutt vil lede til at dyrets merke blir stilt opp. A national Sunday law. En nasjonal søndagslov. And a revival of religious intolerance. Og en gjenoppvekkelse av religiøs intoleranse. This battle of Armageddon. Denne Armageddon-krigen. Is the final showdown between good and evil. Er den siste kampen mellom godt og ondt. It is the climax of the controversy between Christ and Satan. Og det er klimakset av kampen mellom Kristus og Satan. And as this battle reaches its climax. Og i det denne kampen kommer til et klimaks. Jesus interjects a word of warning and encouragement. Så er det at Jesus gir oss et ord til advarsel og oppmuntring. As he's describing the as the Bible describes the battle of Armageddon. I det Bibelen beskriver Armageddon-krigen. All of a sudden Jesus has to interject and notice what he says here. Så er det at Jesus kommer igjennom og legg merke til hva han sier. Revelation 16 and verse 15. Åpenbaringen 16:15. Jesus says, behold, I come as a thief. Se, jeg kommer som en tyv. Blessed is he that watches and keeps his garments. Salig er den som våker og tar vare på klærne sine. Lest he walk naked and they see his shame. Så han ikke går naken og de ser hans skam. My friends, in the midst of this crisis hour. Mitt i denne krisetiden. It is very important for us to know the identity of the beast, the dragon and the false prophet. Så er det veldig viktig at vi identifiserer dyret, dragen og den falske profeten. It's very important for us to know how the final movements are going to play out. Og det er veldig viktig at vi forstår hvordan de siste begivenheter vil finne sted. But even more importantly than knowing what the beast, dragon and false prophet is doing. Men enda viktigere enn å vite hva dyret, dragen og den falske profet gjør. It is important for us to know what the Father, Son and Holy Spirit is doing. Er det å vite hva Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd gjør? Jesus says it's important for us to watch, for us to wake up. Jesus sier at det er viktig for oss å våke og våkne opp. And to make sure that we're keeping our garments, that's the robe or the armor of light. Og være sikker på at vi har kledningen klar som er lysets lysets rustning. Because the only ones that are going to win the battle of Armageddon. For de eneste som skal vinne i denne Armageddon-krigen. Are those who have the armor of light, which is the righteousness of Christ. Det er de som har lysets rustning, som er Kristi rettferdighet. You see, just as I only had time when the fire came to wake up my wife and put on a t-shirt. Akkurat som jeg bare hadde tid til å vekke kona mi og ta på en t-skjorte når brannen kom. We really only have time to gather our family and to put on the robe of Christ's righteousness. Så har vi bare tid til å samle familiene våre og ta på oss Kristi rettferdighet. That's what will make us ready in the battle of Armageddon. Det er det som vil gjøre oss klar i Armageddon-krigen. How many of you want to be ready in that crisis hour? Hvem har lyst til å være klar for denne krisetiden? The question is, as we get ready to close. Og spørsmålet er, what secures our robe during in the battle of Armageddon? Hva er det som sikrer oss å ha denne kledningen i Armageddon-krigen? How is it that we can be sure that we have the armor of light? Hvordan kan vi være sikre på at vi har lysets kledning? To win this salvation fight. Slik at vi kan vinne i denne striden om frelse. My friends, that which enables us to have that robe. Det som gjør at vi kan ha en slik kappe. Is because during Jesus' personal battle of Armageddon. Er på grunn av den personlige Armageddon-krigen som Jesus gikk igjennom. He surrendered his robe for us. Og han har gitt det sin kledning til oss. It was a cold, dark night in Gethsemane. Det var en kald, mørk natt i Getsemane. The crisis hour was about to hit. Krisetimen var nær. The disciples were acting as if it was business as usual. Og disiplene oppførte seg som om alt var normalt. To them it seemed like a normal day. For dem så det ut som det var en helt normal dag. For the disciples they had no idea what was coming. For disiplene hadde ingen idé om hva som var i ferd med å skje. Therefore Jesus said to them, watch and pray. Lest you enter into temptation. Og derfor sa Jesus til dem, våk og be for at dere ikke skal falle inn i fristelse. The spirit is indeed willing but the flesh is weak. Ånden er villig, men kjødet er skrøpelig. But tragically, in that crisis hour, the disciples' eyes were heavy. Men det tragiske var at i denne krisetiden så var disiplenes øyne tunge. And they fell asleep when they should have been wide awake. Og de sovnet når de skulle ha vært lysvåkne. And then, suddenly and unexpectedly.
Og så plutselig og uventet. Judas came like a thief in the night. Så kom Judas som en tyv om natten. Judas was a member of the unholy trinity of that time. Judas var en del av den vanhellige treenigheten på den tiden. Where you realize that it was three powers that united together to take Jesus, to arrest Jesus. Det var tre makter som forenet seg for å arrestere Jesus. It was the Romans. Det var romerne. The Pharisees, the priests. Det var fariserne, prestene. And the false disciple Judas. Og så var det den falske disippelen Judas. Those are the same three powers that we did, that is described in Revelation. Og dette er de samme tre maktene egentlig som er beskrevet i Åpenbaringsboken. For the Romans are a parallel to the dragon. For romerne er jo romerriket var jo en parallell til dragen. The priests and the Pharisees are a parallel to the Antichrist beast. Presten og fariserne har en parallell til dyret. And Judas is a symbol or a parallel to the false prophet. Og Judas har en parallell til den falske profet. And that spiritualism. Og denne spiritualismen. Catholicism. Spiritualismen, katolisismen. And apostate Protestantism. Og frafallen protestantisme. That's going to unite together. Det er de som skal samle seg. Securing the political powers of the world. Og sikre de politiske maktene i verden. To try to destroy God's people in the last days. For å ødelegge Guds folk i de siste dager. But we don't have to be afraid of what's happening in the last days. Men vi behøver ikke være redd for det som skjer i de siste dager. Because Jesus experienced it first for us in Gethsemane. For Jesus har allerede gått igjennom det her for oss i Getsemane. And he overcame. Og han vant seier. So if we want to overcome in the last days. Så hvis vi ønsker å seire i de siste dager. All we got to do is keep our eyes on Jesus. Så er alt vi trenger å gjøre å holde blikket festet på Jesus. To see how he overcame. Og se hvordan han vant seier. And when the thief in the night came, Judas. Og når tyven om natten kom, Judas. With the scribes and Pharisees and the Roman soldiers. Med de skriftlærde og fariseerne og de romerske soldatene. The disciples, because they were sleeping, were shaken out. Så ble disiplene, fordi de sov, de ble rystet ut. But Jesus, because he was awake and praying. Men Jesus, fordi han våket og ba, he was ready for the experience. Så var han klar for den erfaringen. But I want you to notice what happened next. Something very interesting the Bible tells us. Men så har jeg lyst til at dere skal legge merke til noe veldig interessant som Bibelen forteller oss. In Mark chapter 14, verses 50-52, please write it down. I Markus 14, 50-52, it tells us that they all forsook him and fled. Så står det at alle forlot han og løp. And there followed him a certain young man having a linen cloth cast about his naked body. Och så var det en man som förte ham i naken som hade sånt linkläder runt sig. And the young man laid hold on him and he left the linen cloth and fled from them how? Det var en ung man som fulgte ham och han hade bara ett linkläder runt sin nakne kropp. Och de unge männen grep tag i ham. Då slapp han linklädet och flyktet naken från dem. In Gethsemane. Det här var i Getsemane. When this threefold union came. När denna herre treenigheten kom mot dem. Bible talks about a young man that was actually following Christ. Så står det om en ung man som faktiskt följde Kristus. But he wasn't watching and praying during this time. Men han våket och bad inte i löpet av denna tiden. So when the thief came to apprehend him. Så när tjuven kom för att ta han. He was not ready. Så var han ikke klar. He left his garment. Han lot kappen sin være tilbake. And fled naked. Og så løp han vekk naken. He allowed the thief to take his garment during that hour. Han tillot at tyven tok kappen til hans i denne time. And what happened to this young man literally? Og det som bokstavelig skjedde med denne unge mannen. Is what will happen to many people spiritually. Det er det som kommer til å skje med mange på et åndelig sett. For when the final test comes. For når den siste prøven kommer. And the unholy trinity come to apprehend God's people. Og den vanhellige treenigheten kommer for å angripe Guds folk. Those who are sleeping are going to be robbed of the robe of righteousness. Så vil de som sover bli frarøvet denne rettferdighetens kappe. And like the young man that left his garment. Og slik som denne unge mannen som forlot kappen sin. Many of God's professed people will be willing to leave righteousness behind. Så er det mange av Guds folk som vil være villige til å legge rettferdigheten bak seg. In order to save their temporary lives. For å redde sitt timelige liv. They will compromise with the crowd in order to secure a superficial peace and safety. De vil gå på kompromiss med mengden for å sikre seg en overfladisk sikkerhet og fred. But like this young man. Men akkurat som denne unge mannen. They will be found shamefully
naked when the Lord returns. Så vil de bli funnet naken og med skam når Jesus kommer tilbake. And without that armor of light, they're going to lose in the battle of Armageddon. Og uten denne lyskledningen så vil de tape i Armageddon-krigen. Make sure that doesn't happen to you, friend. Vær sikker på og sørg for at det her ikke skjer med dere venner. Let's follow Jesus. La oss følge Jesus. He was praying during that time of crisis. Han ba i krisens tid. With tears of agony for the faith to face the thief in the night. Han ba med tårer i øynene for å kunne stå imot den her tyven om natten. While the church was sleeping, Jesus was wide awake. Mens menigheten sov, så var Jesus full våken. And while we were clothed in the self in the filthy garments of our own self-righteousness. Og mens vi var dekket av våre egne skitne selvrettferdighetskledning. Jesus was stripped of his robe. Så ble Jesus tatt av sin, og så ble kappen tatt av Jesus. And he died completely naked on the cross. Og han døde naken på korset. Here's the point, friends. Og her poenget, venner. Jesus took our nakedness. Jesus tok vår nakenhet. That we might have his righteousness. For at vi kan ha hans rettferdighet. How many of you are thankful for Jesus today? Hvor mange takknemlige for Jesus i dag? My friends, venner, receive that robe of righteousness. Ta imot denne kappen. Don't let Jesus' sacrifice be a waste for you. Ikke la Jesu offer være spilt for dere. In these final moments of this world's history. I disse siste momentene i denne jordens historie. Jesus is pounding upon the door of our heart. Så at Jesus hamrer på døren av vårt hjerte. He's wanting to wake us up from spiritual slumber and sleepiness. Han vil at vi skal stå opp fra denne åndelige søvnen. He's pleading for us to get ready because the fire is coming. Og han ber om at vi må bli klar for det ilden kommer. And so today I want to encourage you. Og i dag så har jeg lyst til å oppmuntre dere. To use the last few precious moments you have in this life. Til å bruke de siste få dyrebare minuttene dere har i dette livet. To do the most important things. Til å gjøre det som er aller viktigst. Hug your children. Klem barna dere, deres. Kiss your spouse. Kyss kona deres eller mannen deres. Spend time with your family. Bruk tid med familien din. Get rid of all the non-essentials that hold you back. Og kvitt deg med alt det som ikke er viktig som holder deg tilbake. And most importantly. Og aller viktigst. Let Jesus cover you with the fireproof robe of righteousness. La Jesus dekke deg med den kledningen som tåler ild. For his is the only righteousness that will last for time and all of eternity. For hans rettferdighet den eneste rettferdighet som vil vare evig. And in these next few days we're going to look more deeply into that. Og i løpet av disse neste få dagene så skal vi se litt dypere på det. What it means to look up for our redemption is drawing near. Hva det betyr å se opp for vår forløsning stunder til. That we might prepare for all eternity. Slik at vi kan være klar for all evighet. And so if you want that righteousness. Så hvis dere har lyst til å ha den rettferdigheten. That pure perfect righteousness of Christ to be yours. Den rene rettferdighet av Kristus til å være din. It is purchased with the currency of faith. Så blir den kjøpt med troens penger. By faith it becomes our own. Og ved tro så blir den vår egen. Do you want it today? Har du lyst til å ha den i dag? If so, would you stand with me as we close in prayer? Så har du lyst til å stå opp, og så skal vi be sammen. Father in heaven. Far i himmelen. Lord, we thank you so much for your great love and your mercy. Vi takker deg så mye for din store nåde og miskunnhet. Thank you, Lord, that you love us enough to give us a solemn shaking message. Tack för att du älskar oss nog till att ge oss detta upprivande budskapet. You are desperate to save us. Du vill så gärna frälsa oss. Lord, we acknowledge, we confess. Och Herre, vi inrömmer that we have been spiritually sleeping. Och bekänner att vi har varit andligt sömniga. Forgive us, dear God, for sleeping when we should be watching and praying. Tillåt oss Gud att vi har sovit när vi skulle våka och be. Forgive us for being comfortable in complacency. Tilgi oss at vi har følt oss så komfortable. And for the times that we've been content to wear our own filthy garments of self-righteousness. Og for at vi har vært så tilfreds med å ha på oss vår egen selvrettferdighetskappe. Lord, we're praying that you'd please wake us up. Herre, vi ber om at du må være så snill og vekke oss opp. Shake us up. Bare rist oss. And dress us up. Og må du kle oss. With that fireproof robe. Med denne kappen som tåler ild. That we might win the victory in the battle of Armageddon. Slik at vi kan vinne seier i Armageddon-krigen. That we might be ready for your return. Slik at vi kan være klar for din gjenkomst. We thank you, Lord Jesus. Vi takker deg, Herre Jesus. That in the midst of your personal battle of Armageddon. At midt i denne
personlige kampen som du hadde, din Harmageddon-kamp, that you set forth an example for us to follow. Så ga du oss et eksempel som vi kan følge. And thank you, Lord Jesus. Vi takker deg, Herre Jesus. And while on the cross, you gave your robe. På korset så ga du vekk din kappe. And you took our nakedness. Og du tok vår nakenhet. So that we don't have to be naked in the last days. Slik at vi ikke behøver å være naken i de siste dager. Thank you for that sacrifice. Tusen takk for dette offeret. That clothed us with your righteousness. Kle oss med din rettferdighet. And may it become ours by faith. Og må den bli vår ved tro. We thank you for hearing our prayer. Vi takker deg for at du hører vår bønn. In Jesus name we pray. I Jesu navn ber vi. Amen. Amen. God bless you. Please be seated. Må Gud velsigne dere, og vær så snill og bare sett dere ned.